ladies and gentlemen, let me introduce to you my thermostat housing. Come back from the workshop today, and it's fixed. Nå har jeg fått tilbake termostathuset mitt fra på videregående skolen her. Så planen I dag å reise på verste, sette på at termostathuset, forhåpentligvis at det ikke sprekker en gang til. Og så skal vi fylle kjølesystemet med kjøleveske, og så skal vi starte bilen. La den gå, sjekke at alt I orden, at den har oljetrykk, at den, har, at den blir varm, at begge radiatorslangene blir varme. Når det I orden, så det kun to ting som står av, det å få lakka panseret og få på sommerdekk. Og klokka, den egentlig ikke så mye. Klokka vent litt grann. Klokka sånn rundt klokka ett, og det fredag, jeg har fri fra jobb. Så I dag så skal vi prøve å få gjort mye rart. Ole Lukas har fått leveranse på 530 diesel girkasse. Han mangler kun et lite lager på utgående aksel fra girkassa, tror han sa. Eller inngående aksel, eller noe sånt. Så han mangler et lager, så det, så faktisk motoren på tur ned I 940, T6-motoren altså. Kristoffer har jo egentlig for så vidt blitt ferdig med M3-en. Han bytta plass på begge O2-sensorene som han hadde bytta, og da tror jeg det var I orden med det. Så alt går egentlig etter planen. Jeg har satt meg ut 17. mai som første tur med Skylinen. Det kan hende det blir før, så jeg får lønn på mandag, og da blir det å sette panseret på lakkering. Og så må jeg bare få tatt med hjula mine bort på jobb og lagt om på sommerdekk. Hvis du ikke har fått det med deg, hvis du ikke følger på Snapchat, så har du ikke fått det med deg. Men jeg har bestilt med dekk. Jeg har bestilt meg Federal 595 RSR til de nye felgene som kommer I sånn mai-juni. De ser helt rå ut, det semisliks, det bare så vidt det litt mønster I dem. De sikkert grippy som han. Så, men de blir ikke på enda. Jeg har også de, det 245-35-18. De dekkene som skal på bilen nå, på de rota gritfelgene som på bilen nå, det 265-35-18 bak, og 255-35-18 foran. Da det Linglong bak, og Autelli foran. Det bare en sånn billig brask som jeg bare vil ha på bilen, bare for å få kjørt litt før jeg får de nye felgene da. Og her om dagen, fordagen, så ble jeg kontaktet av Rånebil, en sånn gruppe på Facebook, så vidt jeg vet. Og de har egen nettside og sånn. Han ene der, han ville lage en artikkel om meg, om YouTube-en min, eller om meg generelt, da, promotere meg litt. Så det ble skrevet en artikkel om meg på Rånebil. Den linken legger jeg ned I beskrivelsen, så kan du gå der og klikke på den, så kan du lese artikkelen. Dritkult, tusen hjertelig takk for det av Rånebil, dritkult. Det faktisk flere av de som har sett den artikkelen som har følt meg på YouTube, så setter jeg veldig stor pris på det, selvfølgelig. Utenom det så det jo nok en dag helt fantastisk vær I Lillehammer sentrum. Så det egentlig, nå det ikke noe som kan gå gærlig. Det kan faktisk gå gærlig, fordi nå skal jeg tilbake til å montere på termostathuset, og hvis det sprekker en gang til, da ser jeg svart på livet. Og hvis du ser der, oi, vent litt. Exoslekkasje for the win. Hvis du ser hva som står på de skiltene der, så står det Baldus Cup. Fordi det Baldus Cup I Lillehammer I helga. Planen min å lage en vlogg I dag på fredag, og en vlogg I morgen på lørdag. Lørdagsvloggen den blir ikke for barn, så vidt jeg har sett for meg opp I det lille huet mitt. Fordi det kommer til å inneholde litt alkohol og litt diverse. Fordi det Baldus Cup, for dem som ikke vet det, en sånn... det håndballcup? Eller fotballcup, eller et eller annet. Som på Lillehammer, og da det Tivoli. Og det liksom sånn russegreie, det masse russ der, og masse alkohol, og Tivoli, og alt. Så hvis du ikke fikk nok av å se meg sitte med snusen min omtrent I underleppa på Gjøvik på bursdagen min, så får du sikkert se mer av det I morgen. Hvis du selv skal bytte termostat på bilen din, så lønner det seg. Så må du alltid rengjøre overflata, som du ser der du går inn, gjøre det helt rent. Samtidig som at du må rengjøre jævla godt og legge på en ny pakning. Og rengjøre den her. Nå har jeg akkurat slipt ned sånn at den helt plan. Jeg la bare et pussepapir sånn her, og så gneier den her helt plan opp og frem. Så den helt plan. Grever ut ur all massa som satt I sporene der, så det blir fylt opp på ny. Og så låner jeg Ole Lukas sin RTV silikon, for det bra nok. Høyverdig pakningsmasse for tettning av karosseri og motor. Thank you.
Så jeg gidder ikke å filme noe av det, fordi denne gangen her så vil jeg at det skal gå riktig. Pass på at termostaten sitter ordentlig inn I sporet der den skal sitte, og at du får termostathuset helt rett på, slik det skal sitte, og få til bolter, stramme det litt sånn jevnt over hele, så tror jeg det skal bli bra. Der sitter termostaten slik den skal, alt sitter som det skal. Da det bare moment of truth om det får det der til å funke nå. Hvis jeg gjør det, så blir jeg sjeleglad. Nå har jeg gjort alt det, fylt opp kjøleveska, det ikke hatt mye her, men noe har det skapet på ekspansjonstanken etterpå. Men det vi skal gjøre nå, det å ha på, først og fremst ha på lokket på den her, den tom enda. Ekspansjonstanken. Og så, herregud. Hetsjo! Det tida for å ha på radiatorlokket mitt, det nye radiatorlokket mitt. Så jeg kan bare åpne det. Ut med boksen, HKS, limited edition, sette på det. It's on! Blokka sier det at vi skal ha at radiatorkoppen, radiatorlokket og start kommotoren. La den gå på tomgang til termostaten åpner seg. Sjekk at den åpnet med at lavere radiatorslangen varm. Etter at det sjekket, så skal du dra motoren opp til 2500 RPM, sånn 2-3 ganger med 10 sekunder intervaller. Så skal vi gjøre det. Jeg har ikke startet bilen her på lenge, altså. Nei. Fuck it. Tom for strom. Som jeg så hadde med ekstra batteri, men jeg hadde ikke to skjøtel eller to sånne der startkabler, så jeg måtte bruke en sånn ledning som festet der, og festet på minusen der. Så kanskje vi får litt inn. Nå da? Nei! Jeg startet nå, men jeg glemte at jeg har tatt av eksosanlegget. Så det ligger jo her. Så han bråker litt. Oi, det var jævla sånn da. Det en fryd å kjøre ut der, eller å sitte inne her uansett da. Det helt magisk. Det så godt. Men han må sikkert stå ganske lenge, jeg vet ikke om. Jeg tror kanskje termostat, eller den der måleren min I bilen ikke funker lenger. Den der. Den viser ikke alltid, eller siden jeg tok av noen greier fremme her, så har ikke den her fløtt på seg helt, den skal liksom opp på midten. Så, for sånn som det går. Jeg bare sier det sånn der, jeg satt jo her, vet du, og bare ventet. Den måleren funker faktisk allikevel, jeg trodde faktisk den var død, men det var den ikke. Men jeg sitter der, og så hadde jeg fått en meldingsforespørsel på Facebook, og så er det sånn, ja, jeg får se hva det for noe. Så var det en som også driver med sånne små YouTube-greier, her, I Lillehammer, tydeligvis, på YouTube, så jeg har ikke fått med dere helt, at jeg var inne så vidt og så på kanalen hans på YouTube, og han driver mye med Volvo, tror jeg, sånn diesel-Volvo. Så han sendte melding og spurte om vi skulle lage noen videoer sammen, det høres jo dritrått ut, for den bilen så ut som at den gikk noe jævelig, for å si det pent. Han heter Diesel Boosted Norway, tror jeg han heter. Han snakker engelsk han da, men jeg har ikke kommet helt dit enda, da. For jeg så jævla kvit. Slutt. Dritkult det. Sånn synes jeg dritkult. Bare send meg en melding du hvis det noe du vil finne på. Jeg med på det meste. Enda en liten earth date. Jeg synes det ganske støkt her. Jeg synes det stått der litt for lenge. Jeg vet ikke om... Jeg er litt gresk, men jeg ikke helt gresk. Jeg synes det litt mye trykk I slangen her. Det som føles riktig for meg da, det at øvre slangen varm, nedre slangen ikke varm enda. Men det også riktig, fordi den skal ikke bli varm før termostaten åpnet, og termostaten skal ikke åpne før den helt perfekt varm. Eller sånn kjørevarm, eller motor. Hva faen da, driftstemperatur. Da skal termostaten åpne, og da skal vannet bli varmt også I nedre slangen. Kanskje stiger litt sånn sakte, jeg håper det. Men akkurat nå så synes jeg det føles ut som at det noe som ikke helt som det skal, men jeg snakket med Ole Lukas, han sier at det kan være luft I systemet, at det gjør at det blir litt trykk. Og hvis det uansett da, det kan ikke bli alt for mye trykk, fordi den der radiatorlokket, der sitter S-fjør, den åpner på litt over 1 bar, 1,2 bar tror jeg. Og når den åpner så går vannet ut den slangen på toppen, og så går den til resten, eller til ekspansjonstanken, og der det utlufting, så det kan aldri bli for mye trykk så lenge den termostaten, nei, men for faen da! Så lenge radiatorlokket I orden,
så skal ikke det bli noe problem uansett. Med trygt i hvert fall. Jeg vet ikke hvor smart jeg var. Jeg la bare bilen stå og gå ned på verste, og så restet jeg på butikken og kjøpte. Kjøpte meg noen monster! Det var noe å drikke! Når jeg kommer til nå, så står sikkert bilen i... Åh, oh, på ekstra-lekkasje altså. Åh, oh, herregud, folk stirrer. Åh, oh, det så flaut. Nei, da bilen må vrake snart. Men når jeg kommer til nå, så håper ikke bilen har eksplodert. Så vi får slå på det. Jeg fikk forresten ny melding av han Diesel Boosted Norway. Det var nesten riktig. Han... Åh, oh, herregud, det dumme jeg skulle ta ut. Han sa at han også hadde snakket med Jottersen, faktisk. Så han nå hadde... Jottersen skal oppover og prøve både Skyline og 940, den der... 940, altså. Så det blir kult. Da blir Jottersen til Lillehammer og prøver i hvert fall to biler, da. Det kult. Hva faen er det som skjer her? Så han et øyeblikk. Ja, han står og går enda. Ja da, det lufter bensin her. Det i hvert fall exos. Yeah! Ikke noe som eksploderer her enda. Du har ikke sett noen ting, men jeg har faktisk sett på hjulene og kjørt den ut, fordi vi har vært og fylt bensin, og så fikk jeg tips om å kjøre en varm, eller kjøre litt, og få gi inn litt motstand. Kanskje den har vært litt varmere, men nåla flytter seg ikke, men nedre slangen har blitt varm. Så det jeg tror at, fordi jeg tror det sto på termostaten at den åpnet på 76 grader, så, og det kan, da kan det stemme, fordi jeg vet at nede på minimum så er det 60 grader, og oppå midten så er det 90 grader. Så 76 grader, da kan det stemme at den er liksom midt på, liksom, ikke 90, ikke 60, men midt imellom. Men da har jeg i hvert fall fått kjørt den ut uten exos, uten panser, uten framfanger. Så da har han vært ute på en liten spin. Det ble bare en liten tur. Jeg møtte politiet oppi her også, håper ikke de kommer ned om nå, for da får jeg sikkert kjeft. Men det får gå. Det ser ut uten front da, eller uten panser og fanger. Så møtte vi en 350 set oppi her også. Jeg har bedt den komme ned, for jeg kjenner den, men vi får se om den kommer. Og tanklokket ligger oppe på panser inne, fordi det skal sendes med sammen med lakkering, så du får riktig fargekode. Woohoo! Fy faen, nå gledes det i sommeren da! Jeg synes jeg hørte et rev ut på her. Ja, gud faen! Serr? What? Faen, det er en ekte 350-set. Jeg har bare sett det her på kanalen til Adam Elseth, jeg. Rått. Jeg ser jo ikke en dritt, da. 2004-modell gått... 2004-modell har gått bare 24.000, 25.000. Dritrått. What the fuck? Jeg fikk ikke lov til å vise skiltene. Vent, Gud, bedre meg. Rått. Jeg har faktisk aldri sett en 350-set i virkeligheten, utenom på YouTube. Den var jævlig rå, ass. Damn! Nå skal han rese. Ok, den gjør sånn her, så den ikke ser sånn. Bye bye! Nå er lyset slukket, bilen er på bakken, bilen står der. Og jeg og Schmeen skal ut i M3. Monster, kan ikke du sponse meg? På tur. Ah, goddammit. Close gate 2 plus! Oi! Ei, jævlar! Sånn. Hvordan er livet, Lukas? Trått og jævlig. Trått og jævlig. Lærlinglivet. Close gate 1, please! Ja, faen. Jeg satte på Fedran dekk til Kristoffer. Det var til Korno, Fedran 595 RSR. Hæ? Jeg ble på noe å filme, jeg har fått maska. Oh, ja, ok, sorry. Men Lukas! Han var borte, han. Der, da har du i hvert fall fått et kasse, da. Du har fått kasse, mangler lager fra mellom girkassa på akslingen der. Og da skal bilen i motoren. Nei, motoren i bilen. Uff da. Nei. Neste olje racing. Tuptel? Ja. Skal du vaske bil, eller? Ja. Aggu? Strek kødda, ikke. Spons meg. Nå. Volvo, jeg vil ha det! Planen er å vaske bil. Og så mekkeren. Og så tukte. Ja. Jeg går noe videre. Tukte? Nei? Åh.
det godt å kjøre M3, og det så fint vær. Når du ikke har egen bil du kan kjøre, så får du faen meg kjøre annen bil. Åh, mamsen kom med bilen min. Nei, det er ikke min, den var. Dette er bilen jeg hadde før jeg ble lærling. E90 med 2 liter diesel. Turbo. Han går ikke så godt da, det 136 liter. Men han jævla pen med RGB ringer i der og der og der. Og med 18 tommer dekk og felger. Det var fint. Hell på du! Jeg er glad i Rambo. Åh, jeg er glad i deg, ja. Vaske bilen din? Nei, det kan du faen meg gjøre selv. Jeg har lapp. Har du, ja, du vasker ikke bilen din i vaskemaskinen? Jo. Å, herregud. Gjør det når han vann og vasker vaskemaskinen. Du kan like godt flyge om med sandpapir, da. Ja, men det var det allerede gjort når du ser pappen. Vi snakkes. Glad i deg. Takk, takk. Ha det bra. Shiny! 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 Åh, fint! Fint. Jeg må nesten få lov til å takke deg, Kristoffer. Ja. For at du er så tålmodig med meg når jeg sitter og driver med vlogget. Det går bra. Tusen takk. Det er viktig å se bra ut, sier du, men... Å sitte og sminke seg i bilen på drive-in til Mac-eren, det er tydeligvis greia. Men du vet at Kristoffer har så pen bil, han vet du, at den kan ikke kjøre drive-in, så da må vi bare parkere, og så går vi inn og etter i cella. Sommer, det. Det er sånn det, ja. Doble cheeseburgere med ekstra ost og Big Tasty Bacon Sauce. 3 stykk, pomfri og strawberry frozen lemonade. Frozen strawberry lemonade, hva har du på din meny i dag? 2 doble cheeseburgere, søt potet og frozen. M3. Åh, jævlig! Hva er det da? Et aldri så lite pådrag fra en Kristoffer Sveen her. Kristian, dritkult at du ledde meg på Snapchat. Toppen av hoppbakken, nå har vi gått opp alle trappene. Hvis du ser ingenting. Der er trappene i hoppbakken, vi har gått opp alle sammen. Kødda, vi kjørte bil. Vi står og skal ha en liten fotoshoot med M3-a på det fine huset her, holdt på å si, med det fine huset. God damn, looks nice! Damn! Ser bra ut da, gitt. Det blir da noe når to kleddsmer står og prøver å ta bilder til en bil. Vi skal prøve å parke litt annerledes, vi får litt andre. Faen, det er jævla fint sånn motiv da, med sola der borti, faen da, der i bakgrunnen. Og en ganske så heftig, pen bil. Faen, kommer det flere år da? Synes du har byttet farge, gutt? Ja, det er rødt nå, gutt. For dere som ikke har sett den før, så er det en 335 diesel. Det er møkket nå, men. Pen vann, da. Vinterfelger, det der er ikke sommerfelger. Hvor ikke du er mat? Jeg bytta bil, jeg! Jeg ble sittende på med BMW selv, mye bedre. Nei, det var jo BMW jeg satte med i sted. Men nå sitter jeg til en F30. F31 heter det kanskje? F31. Hvilken modell er det? 2013 modell. Hvilken motor har du? 320. En 320 X-Drive, så det er 4-hjulstrekk. Og Martin Haugen er med i fremsettet her, som co-pilot. Jeg glemte å si hva vi skulle, for det er jævla ukomfortabelt for meg å sitte og vlogge mens andre folk liksom, som jeg ikke pleier å være med så ofte sitter og hører på at jeg vlogger. Og de sitter og skratter, så det blir jo ekstra kleint. Men Kristoffer tok med seg hun ene som var der. For da hun ville være med å kjøre M3-en. Og så har jeg stakket dem ut og sier noe til meg. Men det her går jo tydeligvis enda bedre nå. Hva faen er det du driver med? I hele verden! Helvete! Det gikk jævla godt dette her, eller? Tror du det? Helvete, er du quadro-turbo fremme her, eller? Dette gikk joggegodt! Svarte bæl! Å, jævla trusebil! Vi skal opp på Tivoli, på Baldus. Det var egentlig ikke planen i dag, men jeg går jo shorts, jeg er jo egentlig kledd for å sitte inne og game og andre ting, men da blir det Tivoli i stedet.
Her er det på platen, da har vi oppfordret han her. Så til å få bedre YouTube-kanalen sin og vlogge når han ute på skikkelig ting. Og ikke, ja, og ikke bare når han mekker bil. Har du bikkje? Nei, jeg har ikke bikkje. Det ble vist brått bestemt at vi skulle ta karusell i dag, og gett! Off we go! Thank you! Er du klar, El? Faen, da sier vi hva frem da. Nusen kjente den rønne ned i dag, og den! Stram litt, El! Hæ? Skjønner ikke norsk! Jeg skjønner ikke norsk! Jeg ikke skjønner norsk! Ikke snakke til meg, mann! Off! Nå begynner vi hatt! Det er ikke mange dager siden sist! Spennende i dag, tror jeg, men det har ikke begynt ordentlig enda. Ja, jeg blir nå. Å, jævlig! Å, nei, nå blir det gått fort! Nei! Føler støtt av føttene skal slø. Ja, det er så jævlig! Kristoffer! Tydeligvis lua mi på det der plattenget der, for jeg la den oppå der, og så når jeg var ferdig, så var jo faen med lua mi borte. Så da fikk jeg tak i Pornhub Caps, sponset av Pornhub. Rest in peace, hvor det grønne lua mi ble borte. Er det vlogger? Nei, vlogger. Ikke legge den der. Jo, det blir lagt den da. Er det vlogger? Fy faen. Du kan fortelle deg selv. Jeg kan ikke fortelle deg om deg selv. Jo, hva du heter for noe? Maru Solang! Hvor du bor hen? Gavstahl, Østre Gavstahl! Østre Gavstahl! Represent! Er du edru i kveld? Nei! Nei! Skal ikke være det! Nei! Jeg synes det er litt for mange folk som drekker i dag da. Det skal være liv her i morgen. I morgen skal det være liv her. Vi drekker både i dag og i morgen. Jo, strekk hver dag! Ja! Det er bra det. Det var kaldt, det er godt! Få litt lys. Ja faen, det var dårlig lys. Det var bedre lys. Der ser du meg! Der ser du hvordan jeg går på, Ugu. Du bruker solbrillene mine som sånne håroppheng, fordi jeg ble sponset med en hårstrikk. Hvem var faen jeg fikk i denne, egentlig? Jo, Emmy! Jeg la ut et bilde av hun på Snapchat, og hun ba meg om å skrive ad og sånn navnet hennes for nudes. Det er ikke jeg som skrev det, det var etter hennes egen vilje, så jeg regner med at jeg får en snap etter hvert hvor det står at jeg skal slette snappen, for jeg tror jeg var ganske full. Hvis jeg ikke var slettet noe med en gang da, for det er like rettere for det. Når man er full, så tar man ikke høyde for andre ting enn seg selv akkurat der og da. Men det er ganske kaldt, i hvert fall. Vi har vært oppe der, jeg går jo fortsatt i shorts, så sola kom frem at, ja. Ruben, hei. Explain yourself. Nei, jeg ser deg nesten ikke. Det er så dårlig fokus. Her kom... Hva faen er det som skjer med kameraet mitt da? Det er dritmørkt her, men jeg ser ikke. Vi kommet her, og så står det en kar og bare driver å lakke panseret på Passaten. Så er det faen med Ruben! Så jeg driver faen med Ruben og lakker panseret mitt kvitt! Hva faen? Ja, da må vi matche skyline din da. Den er jo ikke kvitt, den er blå! Dette er mer lik Skyline enn det der! Panseret ditt var kvitt på Skyline. Faen, du har ikke pusset den, Elia? Nei. Du har bare lagt lakk rett oppå. Hva er det du driver med her da? Ja, jeg har vært borte med... Åja, sånn da. Med kanna. Å, det var ikke noe særlig drypper da. Fy faen, truen han driver på her! Maske! Han står her helt for seg selv og driver og skal pranke meg! Fy faen, en drittsekk!
Jeg faktisk meget sjokkert over at Ruben faktisk... Jeg visste ingenting, jeg hadde ikke peiling. Jeg sa bare vi var ute og kjørte med Kristoffer, og så... Med M3-en, og så sa jeg bare at, ah faen, jeg lurer meg skal hjemme snart. Så vi reiste bort til verste, for bilen min sto der. Og så satt jeg fremme, jeg satt bak i M3-en, og så satt jeg fremme, og så sa den der... Det ser ut som det står noen der. Og så sa Kristoffer sånn der, ja du gjør det. Og så ser jeg lua til Ruben, og jeg vet at han har snakket om det, fordi... Bilen her, passet at den her, jeg driter I den bilen her, liksom. Den bilen her skal vrakes så fort jeg får råd til å kjøpe en ny bil uansett. Og jeg driter jo hva folk tenker om både bilen min og meg, så... Jeg tenkte at, ja, ja, du får noe bare gjøre som du vil, liksom. Så vi har drevet å kødde av, drevet å hoppe på den og sparket på den og sånn. Helt greit for meg. Og så sa han det at den drevet å kødde av meg, at den skulle drevet å lakke, prøve å få lakket av bilen min, sånn. Og så sa jeg at, ja, du skal bare gjøre det, du, liksom. Jeg driter I det. Og nå, jeg visste ingenting, og så kom vi over der, så står faen med Ruben I mørket utenfor på parkeringsplassen på verste, og står og lakker panseret mitt. Han hadde maskert foran lykta, han hadde maskert fint og greier ut, og sånn. Så sto han med lakkerte panseret mitt kvitt, og så skulle han ha på noen fargestreker og sånn oppå etterpå, da, med oransje og sånn. Herregud, Ruben, du en kreativ mann, det skal du ha, virkelig. Meget fornøyd med dagen. Folk gærne på Baldus. Det mange faktisk som har kommet bort til meg og sagt at de ser på videoen min og at de følger meg med på YouTube, og det synes jeg dritkult. For de som ikke liker å se på videoen mine, så trenger dere heller ikke å se på videoen mine. Det helt valgfritt. Det ikke noe tvang å se på videoen mine, så... Hvis du ikke liker videoen mine, så ser du ikke på videoen mine. Hvis du liker videoen mine, så fortjener jeg... Eller, så fortjener jeg. Så foreslår jeg at du slenger på en like, en tommel opp, og så får du bare kommentere akkurat det du vil I kommentarfeltet. Jeg svarer på det meste, jeg prøver å... Nå begynner det å bli ganske mange som har lagt med dem på Snapchat, og jeg prøver... Jeg kan sende meg Snap, og jeg prøver å svare på alle, eller svare alle, uansett hva jeg spør om på Snapchat. Så legg med dem på Snapchat, Christian Mungo. Følg meg på Instagram, Christian Bjusk. Så ses vi kanskje I morgen. Jeg ikke helt sikker, men jeg skal vlogge I morgen, for jeg skal drikke, og jeg vet ikke hvordan det kommer til å gå hvis jeg skal filme når jeg drikker, men vi får se. Det blir I hvert fall en vlogg I dag. Jeg vet ikke om den kommer ut I dag eller I morgen. Det vet heller ikke døk, fordi døk ser ikke det her før den ute, så... Men vi ses I hvert fall I neste vlogg, så adios! Forresten, abonner på kanalen.